Det var dager igjen til klasseløpshelgen. Forrige onsdag så var det derbykvalifiseringer, og det ble favorittpreget, Espen. Det betyr at det gode penger å spille om denne onsdagen. Ja, det det, og det bra det, for da har vi litt ekstra kroner I potten, og aldri feil. Mm. 979 000 kroner ekstra. Vi begynner I V76-1, hvor du finner et objekt I to Rokneby, som faktisk et siste valg I øyeblikket. Ja, det kommer hesten ikke til å bli når lukene stenger, for Roknebliss gikk et bra løp etter pause på Biri 31. august, kom fram I dødens og trykket på lederhestene, men så kommer galoppen inn mot svingen, taper mye på denne galoppen og havner langt ute I sporene. Vi kan ta det igjen 100 meter igjen, så ser vi at Magnus Stein Gunnarsen kommer helt ytterst I banen med Roknebliss og blir faktisk tredje. Det Sikvelandsborg som vinner. Men to Roknebliss, dette så bra ut, gikk vel underkant 30-fart siste 1000 meter med denne galloppen. Så det var bra. Den skal tidlig på et soleklart objekt for min del, og med en perlevilje jeg var ute I hoppedarbykval sist usikker på Volte, sier Bjerring, men absolutt interessant den også. Nummer 9, Riga Victoria. Det en god hest når den fungerer. Kan ikke stole 100% på den. Står et fint springspor her da, på tillegg, og feilfritt så jo sikkert den med tidlig der fremme. Du har nummer 10, Lykke-Ida, som galopperte som mulig vinner sist I løpet hvor nummer 11, Tangen-Marte, til slutt vant. Tangen-Marte, som også var ute I hoppet der I kval sist, og slo på en gallopp da. Du har også nummer 5, Børke Balderina, som god nok, men håpløst usikker. Du galopperer jo hele tiden når en galloppprosent på 70, men hvis den holder seg I skinnet, så kan den være med også. Men nummer 2, Roknebliss, 2,2%, det kjøper jeg alle hver uke, og opp mot en 10-15%, så mener jeg at hesten spillbar. Ok. Så I hvert fall veldig, veldig underspilt per nå til V76-2, hvor vi har en utgangshest I 7 Quite Cool Classic. 3 Global Tess favoritt. Hvis Global Tess kommer seg foran her, hvordan skal Quite Cool Classic vinne dette løpet? Ja, hvis den kommer seg enkelt foran, så kan det bli vanskelig for nummer 7 Quite Cool Classic. Men du har nummer 1 Chippe de Vie, som rask ut, og du har nummer 2 Vitne Brodda, som bra ut. Se på avslutningen til Quite Cool Classic sist på Biri etter 3 måneders pause. Kommer som et kulelyn ytterst I banen for Dag Sveinund Dalen. Og ja, en voldsom avslutning. Quite Cool Classic som god når den fungerer, og dette så veldig bra ut. I et veldig åpent løp, 3 Global Tess. Hvis man skal gardere her, selvfølgelig så skal den på bongen og tidlig på. En Chippe de Vie I form, rask ut. Han havnet I tredje innvendig sist når Vitne Brodda satt I lederygg. Går sidelengs utover I banen og avslutter bra. Vitne Brodda sitter fast I løpet med krefter på lager. 5 Skytten Lissel har kommet ut til pause. Gode rapporter fra stallen til Killingmo. Du har også 8 Delicious Dream, 9 Luxury Tile. Egentlig ingen sjanseløse I dette feltet. Vi kan også grønne ut nummer 2 Vitne Brodda. 4 California Stell avslutter også veldig bra I det løpet hvor Chippe de Vie går utover I banen, og California Stell jo akkurat foran. De jo nesten på linje, disse restene 1, 2 og 4 på streken, så det et åpent løp, men jeg synes at utgangshesten nummer 7 Quite Cool Classic. Jeg tror det blir tempo. Ja, så spillet litt feil da, sånn som det står nå, mener du, med Global Tess som favoritt. Ja, og klart at hvis du får en utgang på et annet valg, så ikke det feil eller spillmessig, så får vi se hvordan prosentene sitter når lukene stenger, men 3 Global Tess, hvis den skulle komme seg lett I tett, som jeg tror den ikke gjør da, siden nummer 1 Chippe de Vie, 2 Vitne Brodda rask ut, 4 California Stella rask ut, 5 Skytten Lissel også bra ut, så jeg tror det blir tempo her, og 7 Quite Cool Classic, jeg tror den en god sjanse til å ta dem til slutt. Ja, vi satser på en bra start da, med Roknebliss og Quite Cool Classic, så det Monté I V76-3, og det har vært suksess for 4 Trollsven og Helene Kolle tidligere. Ja da, og Trollsven god I Monté, gått 9 Monté-løp, 4 seire, 2 andreplasser, har galoppert I 3 av disse 9 Monté-løpene, Trollsven som var veldig bra på Sørlandet 20. juli, og jeg tror rett og slett uten trøbbel på veien, så dette snakk om en klink vinner. Så kan selvfølgelig hesten galoppere, så må man egentlig spekulere om den holder seg I skinnet, men har vel gjort det bra på Biri Trollsven, så jeg tror den vinner. Ja. Blir vår hovedbanker I omgangen til den fjerde avdelingen. Her skal vi låse på 2 hester, 6 Melby Frodo og 8 Go-Go Hall. Det sprint, 6 Melby Frodo med en sterk seier I sitt første sprintløp sist. Hvorfor mener du at vi skal ha på 8 Go-Go Hall her også? Nei, jeg enig I det. 6 Melby Frodo et klart første valg. Jeg mener at hvis man har på 8 Go-Go Hall, så et sikkert loss, for det den som kan ta og slå favoritten. 8 Go-Go Hall som jo var foran Melby Frodo I løpet på Bjerke 15. august, da
klinka jo hammeret til med go-goal, kjørte seg til tet, og det sto og veide mellom den og L'Amour Bonanza, og hvem som skulle vinne L'Amour Bonanza for hivet seg akkurat foran, så ser vi at Melby Frodo blir tredje. Litt bak, da sto jo Melby Frodo i spor 12 og hadde et vanskeligere løp enn den har nå, så med 6 Melby Frodo enkelt i tet, og at 8 go-goal sitter litt bak i heaven, så blir det vanskelig hvis hammeret kommer litt bedre på det, og det kanskje ikke blir så enkelt for Melby Frodo å komme seg fram, så er det sånn at Gogo Hall har en større sjanse. Men 6 foran 8, og vurderte også en alternativ banker her på 6 Melby Frodo, men 6-8 det tror jeg et ganske så sikkert lås. Mm. Da går vi til V76, 5 og 4 Eldion, som blir ditt, skal vi kalle det et objekt, bedre enn raden, kaller du det, en bestruggen som favoritt. Optimal balanse, varsler Martino Sørvik på 4 Eldion. Ja, han har fått 2 løp i regi Martino Sørvik nå, det har vært bra. Ble jo slått ganske klart av bestruggen nest sist, første gangen ut, men sist var hesten enda bedre, sitter jo i lederygg her Eldion, og får aldri kjørt. Det ble jo helt perfekt for Vronsvig, da, som Tengsvig serverte et pangløp, og så ser vi utenfor der igjen at bestryggen kommer fort, og så sitter Martin og Søvik fast i ryggen og med krefter på laget. Så 4 Eldion er bedre enn raden, og jeg tror den absolutt kan blande seg. Nei, en vinnerest også, Eldion har jo vunnet 10 løp på 47 starter, så med 2 løp i kroppen nå, så skal den med tidlig. Disse andre jeg har nevnt, 1 bestryggen, 2 Vronsvig, selvfølgelig aktuelle. 3 Thorvald var jo veldig bra sist. Den er ikke den hesten som pleier å rade opp. Den vinner sånn en gang iblant. Men helt klart aktuell. Du har nå 8 Mietor også som er aktuell. Står vanskelig til sammen med 5 Lexodin. Så hvis man har på disse, så kan man være sikker. Man er ganske så sikker 5-8 på der. Men Eldion, den skal regnes tidligere. Vi kan grønne ut noen måte Mietor også, så for å ta de som jeg har tro på. Men Eldion er en hest som fort er enda bedre enn den var sist, og da tror jeg fort den kan vinne. Ja, i et løp vi bruker litt penger. Vi hadde en utgangshest i den andre avdelingen, det har vi også i V76, 6-4 Ancor Un Sisu, og har vel en perfekt oppgave på papiret her, gode sjanser for å komme seg foran. Ja, veldig gode sjanser, og har jo vunnet fra vanskelige utgangsposisjoner de 2 siste gangene. Det var det spor 7, og så var det spor 11 og spor 12 før det, og så var det spor 7 før det. Men det har vært noen galloper for Ancor Un Sisu, og det er det som gjør meg litt usikker. Er det heit dame? Kanskje roer seg litt nå, Reddy Cash datter. Og stod jo veide her da, mellom denne 8 Logical Nora, som satt i Rederig og gikk ut på siste bortre, og det er ikke mer enn at båten bærer så vidt det er for Ancor Un Sisu, som jeg har sett bedre før enn den var sist. Men det er klart, kommer den stabilitet og får styre og stelle, så er det en god sjans. 8 Logical Nora står vanskelig til nå. Det er nummer 9 Marabou Dream, da, som står egentlig litt interessant til her. Gikk ganske bra sist, kan absolutt vinne. 12 Prapai R var jo ute i hoppedarby-kval sist, rakk ikke helt til det, ble 4., gjorde ikke noe dårlig løp. Og fra et bedre spor så hadde den vært med kjempetidlig for min del her, og med overpace her så kan det faktisk rekke fram hvis nummer 4 Ancor Un Sisu også gjør seg bort. 2 Aspire jagde jo en del tidligere, har vel ikke vist den samme formen i det siste som den viste i noen løp tidlig. På 2% kan selvfølgelig også den vurderes, men 4 Ancor Un Sisu, jeg synes det er snakk om en utgangshest, i og med at det er litt galoppfare, og nå har det gått 2 ganger feilfritt. Det var 3 galopp i raden før det. Ja, 55% per nå er ja, innenfor. Nei, jeg synes det er litt mye. Ja. Ok, da har vi et løp igjen å løse. Her skal du dra fram 5 Paleo Pride i et løp hvor det sannsynligvis kan bli ganske høyt tempo. Ja, det må det bli, for nummer 1 Spicer Challenger er rask ut, men jeg tror det blir overflytt. 2 Nykometer er rask ut, 3 Toto er rask ut, nummer 4 Support Kindness er veldig rask ut, og nummer 6 Rapide Frestel, som beholdt innersporet sist, er rask ut. Paleo Pride som var ute mot Da Pepper Boy da, på Åby nå sist. Da Pepper Boy som ikke rakk til helt i Darby-kvalet, men gjorde det bra. Kom jo på siste indre der, Kristoffer Eriksson, Da Pepper Boy. Ute i banen der så avslutter Paleo Pride bra. Paleo Pride som satt ny rekord over sprintdistanse gangen før, og har jo vært en tur hos Flemming Jensen, er vel nå tilbake hos Jonas Moberg. De har vel et samarbeidere, så den har flyttet litt frem og tilbake. Sprint, kanskje ikke noe sånn kjempefordel, men her lukter det såpass tempo at Paleo Pride skal absolutt regnes, for den går til mål. Så synes jeg ligner en ganske ordentlig sjans. Mange prosenter var den på nå? Vi kan ta opp ranken der en gang til. 16. Tredje valg. Ja, tredje valg. Ja, jeg setter den først. Ja, interessant det. Og så har vi en banker som vinner den omgangen, og et par utgangshester, og noen
noen objekter innimellom. Ja, vi må inn på noen objekter og noen utganger og eventuelt noen poeng da, hvis man kjører den varianten, eller man tar noen sjanser. Eller at man har noen helt andre varianter enn det er. Ja, takk for det, Espen. Nesten 1 million kroner ekstra ligger det I syverpotten. 19.00 det spillefrist. Lykke til.